Mitt navn Eivind. Jeg holder på å ta en bachelor i markedsføring. Jeg musiker. Som musiker så kan det være viktig å vite hvordan man skal kunne markedsføre seg ut til folket. Det jeg får ut av å ta en bachelor i markedsføring, det at jeg blir en kløpper på salg. Og det kommer veldig godt med når jeg skal videreformidle det jeg driver med. Markedsføring, det handler om, for det første, å forstå hva kundene vil ha. Punkt 2, å utvikle produkter, varer og tjenester som kundene vil ha. Og punkt 3, å fortelle dem, kommunisere til kundene hva de har behov for. Og markedsføring er et svært vidt felt. Alle bedrifter, små og store, private og offentlige, trenger å kunne noe om markedsføring. Jeg tok en utdannelse i markedsføring fra BI, og i dag sitter jeg i en trainee-stilling her hos Meltwater Group. Vi jobber med kundene våre innenfor markeds- og medieovervåkning i redaksjonelle medier, men ikke minst sosiale medier, som er så viktig i dagens næringsliv. Det jeg har fått tatt med meg fra BI er egentlig mye innenfor kommunikasjonsfagene. Dette får jeg jobbet mye med i dag, og synes det er veldig interessant.